Det jeg forslår på side 276 i kompendiet, i PDF-kompendiet. For det er bare vi har bare PDF-en foreløpig. Del 2 kommer forhåpentligvis da til neste forelesning. Da ser vi at det er disse tallene her vi nå skal først ta nøkkeltallene av, og det har vi gjort i oppgave A. Det gjorde vi i forrige time, og da kan vi gjøre det også via Excel, for 100 er såpass mange at det er litt arbeid. Så vi kan gjøre det via Excel, eller vi kan legge ut det i Excel-fil. Så ser dere at vi skal, i neste så skal vi da lage et stolpediagram. Det er for å se hva som skjuler seg bak seg tallet her. Og det er gjort da, da løser vi det på følgende måte. Lag et stolpediagram av den tabellen der. Og da må vi dele inn i hensiktsmessige intervall. Og der får vi litt hjelp da i øvinga. Men i dag ser på det intervallet som ligger mellom 0,75 og 0,775. Dette intervallet, og dele inn intervallet fra 0,75 og opp til 1. For vi så at den worst casen var 78, så det betyr at da er vi innenfor. Vi så jo at den som var lavest ned var 78, så da er vi innenfor her. Og den som var høyest opp var 99, og da er vi 1,0 her høyest oppe. Så da er vi innenfor det fornuftige intervallet. Og da ser vi litt på relativfrekvenser. La oss se på det. B, relativ frekvens. Kall en frekvens relativ av N1. La oss se N1, det er antall. Det er antall. Pasienter som er i dette intervallet. Så da må vi gå gjennom alle disse tallene her da. Vi kan da få Excel til å gjøre det for oss her, men vi kan gå gjennom alle disse tallene her og se hvor mange pasienter er det som er her nå. Og vi husker det, jeg også husker hva den worst casen var, altså den som var dårligst, lavest ned, det var 0,78. Da er det ingen innenfor her da. Så vi ser da at antallet innenfor her, i det første intervallet, delt på totalet, er 0 innenfor der av 100, så det blir 0. Så det betyr at stolpediagrammet her er bare flatt på den der. Så det ser vi her nå, at den er 0. Vi synes det er rart, for jeg mener det skal være 1 da. For den 78 skal være der, den 78 det var den laveste. Så jeg mener at den her skal være 1. De tror jeg har en liten feil der, jeg er enig. Så tar vi relativ frekvens på 2. Relativ frekvens på intervall nummer 2. Det er N2 delt på N. Så spør vi, hvor mange er det innenfor det intervallet her? Det var sånn at jeg bare har gjort det rett. Vi skal se, jeg rotet litt her nå, ser jeg faktisk, søren her. Det skal være, sånn skal det selvfølgelig være, ja. 775, og så 0. 800 der, skal det være. Sånn skal det være, og så skal det være 800 her. Sånn skal det være. Delt på 825, og så skal det 825 her, og så 850. Sånn skal det være. Og så skal det være 8,50 her nå. Og så skal det være, stemmer det nå, 9. Nå ble det faktisk rett. Der. Skal vi se. Sånn, så 9. Hvor er det jeg gjør feilene? Der, ja. Så 9,50. Ja, skal vi se, selvfølgelig. Du har helt rett. Helt rett. Så det er 8,75, og så er det 8,75. Der nå, til 9 blank. Og så blir det 9 blank her, til 9,25. Og så blir det 9,25 til 9,50. Og så er det 9,50. Til 9,75, og så blir det siste intervallet her. Så blir det sikkert opprettet utenfor videoen der da.
Så det mye tekniske ting som skal stemme her. Ok, vi bare prøver. Så her tror jeg gjorde en liten feil, jeg skal ta og rette opp da. Og hvis dere ser det her, at her 78, så det betyr at vi har i hvert fall én nærne som her. Så vi vet at vi har én person av 100 som i intervallet der. Så der skal det være én. Det betyr at her har vi 0,01, her 10, 0,01, det blir altså sånn da, cirka. Så det blir én der nå. Tar vi neste. Ja. Ja. Det skal være mellom her 0,725 og 0,8. Ja, hvem da mener det? Den der? Ja, det har du faktisk rett i. Den der er jo der, faktisk. Så det faktisk to har jeg selv med gjort feil, altså. Det to, det helt rett. Det flere? Det ikke flere på 70-tallet, det? Nei, jeg tror det var faktisk... Da håper jeg det rett. Sånn. Der. Og da ser vi at her faktisk to, ja. Så det betyr at den ja. Sånn da. Der. Så tar vi neste intervall. Det relativ frekvensen. Og intervall nummer 3. Hvor mange har vi der? Jo, da skal vi være mellom 80 og 825. Og hvis vi tar den blå da, skal vi prøve på det. Så ser vi at 80 og 825, den er ikke innenfor. Den der er innenfor, den ikke? Og den der er innenfor. For vi skal være her nå, mellom 08 og 825. Det er et spørsmål. Ja. Ja. Veldig godt spørsmål. De som går akkurat på skillet. Da, ja, da skal vi gjøre det litt sånn som vi gjorde i oppgaven. Det er at da tar vi sånne halvåpne intervall. La meg vise hva vi skal gjøre. Så det vi har gjort da, det er egentlig at vi har nede for her nå. Altså hvis du er på 0,75, så tar du det som ligger øverst. Det er noe som heter halvåpne intervall. Vi skal ta, det betyr at når vi egentlig hadde intervaller fra 1 til 2, så vi vil heller si at vi har det sånn da, fra 1 til 2, og sånn som det her, fra 2 til 3, sånn som dette. Det betyr at hvis det er 2 blank, så skal 2-eren være der, på neste. Så det betyr at 1,9999 er der, mens 2-eren er på den neste. Dette kalles halvåpent intervall, for det er lukka i venstre enden, men åpent der. Så her er lukka intervall. Lukka på høyre siden, og åpent der. Så det er halvåpent intervall når det er... ene er åpent, og den andre er lukket. Så det betyr at da er det på, hvis det er akkurat på grensa, så er det liksom den neste du skal gå på. Så er det 0,75, så går du dit. Tar vi neste. Relativ frekvensen på N3, hvis vi har gjort det her rett da, så er det 3 stykker som er der, av 100. Altså, da er det N3 delt på N. Det er da lik 3 delt på 100, tilfeldigvis 3 her da, så det er 0,03. Det betyr at den her er litt større, noe sånt. Så faktisk ser vi på neste intervall, det fjerde intervallet, det er det her, 0,25 til 0,50. Der var det faktisk mindre. Relativ frekvens på N4. Der er det N4 delt på N. Der var det da faktisk 2 delt på 100. Som er lik 0,02. Og da gikk vi faktisk litt ned igjen her. Så tar vi neste. Relativ frekvens på 5. Det ligger på 7, så da er vi cirka her. Da har vi på denne. Da har vi på den der. Så tar vi neste som er 12. Her nå, da er vi cirka
Her så vi 28. Og da ser du at her jo 28. Right? Det hardt opp under 30. Hardt opp under 30 på den her. Så vi ser at folk ligger på 0,90 da, ser vi, typisk. Der, det er 0,28. Og så har vi 0,25, går det litt ned her. Her nå. Og så har vi etter den, så har vi 0,16 på den der. Ja, nå har det kanskje bommet litt den da, her nå. Sånn. Og så er det 0,3 og 0,4, så dør det ut. Så la meg vise deg figuren, som ser sånn ut. Så jeg må bare korrigere litt dette der, men sånn ser det ut. Og det første jeg har lyst til å spørre dere om, hva ligner det her på? En som ser hva slags fordeling det her ligner på. For dette er nå en stor observasjon på en måte. Hva er den her lignet på? Er det en som ser det? Vi skal nå finne vekta til y, den stokastiske variabelen y. Hvordan fordelingen ligner denne her på? Er det en person som ser det? Eller en person som har lyst til å si det? Ok. Den diskret fordeling, det er det. Det er en diskret fordeling. Man, så hva som gjør at du tror at det er en binomisk fordeling? Er det noen som har lyst til å rekke opp hånden og begrunne hvorfor binomisk fordeling er veldig feil her? Det her er ingen binomisk fordeling. Men det er veldig bra du sier det. Veldig bra du sier det. La meg bare ta opp kompendiet, og så tar vi binomisk. Det var kapittel 5 og kapittel 4. Binomisk. Skal vi se. Binomisk fordeling. Hvor mange utfall kan en binomisk fordeling ha? Nei, det kan du ikke ha. To. Det er rett. Og da ser jeg her nå. Her er en god diskusjon. Dette lærer vi noe av. Y er lik effekten. Er lik et tall mellom 0 og 1. For eksempel 0,92. Så det er definitivt ikke to utfall, for det kan være 0,78, det kan være 0,91, det kan 0,89. Så det er egentlig uendelig mange utfall. Så det er definitivt ikke binomisk fordelt. Men du har rett at det er diskret. Det er det. Diskret er den forstand at det er hakket. Det er jo ikke glatt her, du ser at det er jo hakket, så bare det skal til å si. Altså tellbart. Så det var veldig bra at du foreslo det, for da fikk vi diskusjonen at det er ikke binomisk. Fordi at vi har her egentlig i prinsippet uendelig mange fordelinger, uendelig mange utfall, så det betyr at det er det ikke. Hva ligner den her på? Spørsmål. Nei, vær så god. Normalfordeling, ja. Så det er, for hvis vi nå er veldig snille, og da må vi være veldig snille, tror jeg. Sånn. Og sånn det her. Vi gjorde litt feil på tavla da, men ok. Da ser du at det her er en normalfordeling, lignet på, med forventning og varians. Så YI, den er tilnærmet, ser dere, en normalfordeling, med tyngdepunktet. Og hvis vi nå legger inn typetallet og median som er 90, og snittet som er her, da ser du snittet. Og hvis vi regner ut og tegner inn standardavviket, da ser vi på dette. Variasjonsbredden. Det var jo det minste tallet som ryver her, var 0,78, var her nede et sted.
Og det største tallet var 0,99. Det var der. Det betyr at derifra til dit, det er variasjonsbredden, det er spennende. Det er maksen og min, og det er det som er spennende. Den bredden der, variasjonsbredden. Da har vi ytterpunkter. Så da vet vi at alt ligger mellom der og der. Så ser vi, jo, hvor brei er den her? Jo, det her er jo standardavviket som er 0,04. Så den bredden der sier noe om altså avstanden fra tyngdepunktet, sier noe om hvor brei den er. Og den er jo for så vidt ganske brei. Hvis du har tyngdepunktet her, og ser at den bredden der er det som er S6, som er lik 0,0413 i den karen der. Så den der, som er empirisk standardavvik, den lar seg tolke, for den har en geometrisk tolkning. Nemlig, det sier noe om bredden fra midten og ut til vingen. Variansen er mye vanskeligere å tolke. Den har ikke en umiddelbar geometrisk tolkning. Men hvis vi tar kvadratrot av det, så får vi standardavviket, og da får vi et tall, 0,0413, og det har noe med figuren å gjøre, det har noe med geometrien å gjøre. Og da ser vi at y er tilnærmet lik, tilnærmet en normalfordeling, med myen da, som er lik e av y om du vil. Hva er den likna her nå? Hva er tyngdepunktet her? Forslaget i hvert fall til tyngdepunkt. Hva er et forslag til tyngdepunkt her? For det kaller vi my for normalfordeling. Og det er samme som forventning av y, for det er y'en vi snakker om her. Hva er tyngdepunktet her? Det er i hvert fall et godt forslag i gjennomsnittet. Og så y bar. Og hva var det i tall? 0,89 tror jeg det var. Jeg tror det var 0,89. Hva var det vi regnet ut? Hva var det vi regnet ut? 0,8967, tror jeg da. Og så har vi standardavviket der. Så det betyr at nå har vi funnet ut effekten på medisin til pasientene. Y'en der, den er en stokastisk variabel. En stokastisk variabel er alltid utstyrt med. Hva er en stokastisk variabel alltid utstyrt med? Si det høyt. En eller annen sannsynlighetsfordeling. Og den er ukjent for oss. Men hva er det vi nå har funnet ut etter å ha dekodet alle disse tallene her og plottet og visualisert dem? Hva ser vi at det er ikke så langt unna? Så er den y-y-en der effekten, den er tildermet normalfordelt. Og da vi ser at det er i hvert fall et godt forslag til en estimator som vi kommer til senere, til mye, som vi kaller forventninger til den y-en her nå. Jo, et godt forslag er jo faktisk gjennomsnittet, som er 0,89, og det ser vi jo at gjennomsnittet er jo her, sant? Her er 0,90, så litt nedenfor. Der, cirka, et tyngdepunktet. Ok. En av oss har et forslag til standardavvik. Standardavviket til yi. Forslag til det. Et forslag. Hva er rimelig? Nei, det er jo standardavviket. Dette er jo standardavviket til den stokastiske variabelen, men et godt forslag er det empiriske standardavviket, S6. Og det tror jeg hadde et tall her, som var 0,413. Det betyr at det her er standardavviket til den stokastiske variabelen, og et godt forslag, det er ikke så langt unna sannheten, sant? Vi bommet jo litt her da, men det er ikke så langt unna. Det er et godt forslag i hvert fall. Og at det har et standardavvik som tilsvarer det empiriske standardavviket til nøkkeltallet. For det fant vi ved å se på tabellen. Og regne ut.
Men da har vi jo kommet ganske langt. For da vet vi jo det vi vil. Og vi kan finne ut effekten på ting og sannsynligheten for ditt og datt ved å gjøre tabelloppslag. Så nå kan vi regne på alt det vi har gjort før, bare med tabelloppslag. Hva er sannsynligheten for at effekten på en tilfeldig valgt pasient er større enn 95, for eksempel? Jo, det kan vi regne på.